Ah ouais, muted. Go Black est muted. Oh, helvete, jeg var så vant med deg, dere ned en mic, men. Åh, come on. Okay. Hvor er det egentlig? Midt i kafeteria, på den der tablet hvor du spawner. Altså, jeg var på det admin-rommet med to andre, vi svarer på de kortet. Ja, det var meg og Sukle. Ja, vi var denne. Jeg bare, etter jeg hadde svaret kortet mitt, så jeg bare sjekket rett på den her admin-tablet, så det var tre folk. Når jeg var ferdig i admin, så for jeg opp, og så for jeg til weapons, så da kom Simon Limon. Der, ja. Ja, det var akkurat det jeg skulle til å si. Hvor like lå? På selve det, du vet hvor du går for å liksom ta emergency meetings? Den med knappen? Ja, ja. Kafeteria. På det bordet. Den lå jo ikke der når jeg gikk forbi. Kan jeg bare si en liten ting? Han lå der når jeg var litt... Kan jeg bare si en liten ting i full fart? Jeg var AFK, så jeg sto der, og så gikk jeg nettopp på ett sekund siden vekk fra det rommet. Akkurat inn på ventet, så... Jeg sto der, jeg var litt AFK, men jeg sjekket nå. Jeg føler selv den eneste personen som blir så tidlig som dette her. Nei, jeg var litt AFK, det var et eller annet. Skal jeg se det? Det var, du begynte å brenne igjen. Når han var i posten forrige gang, så var det også han drepte meg en gang, liksom. Og ingen andre forventet. Var du på venstre side av bordet? Nei, jeg var litt AFK fordi jeg sjekket med en kompis, men jeg kan ikke si noe konkret, men jeg føler at det enten Simon Limon med måten han beveger seg på, eller Sebbe på grunn av den siden, og hvordan han pleier å spille. Jeg føler Sebbe. Nei, men det er virkelig hver gang. Hva sier du da? Jeg så Sebbe gå inn i weapons. Hvis han hadde drept, så hadde han mest sannsynlig ventet da. Det kan... Nei, men greit er veldig dum. Så han dreper med en gang. Men det kan jo være nesten vanskelig hvis det var... Egentlig, jeg dreper ikke med en gang. Det var bare det jeg gjorde da. Jo, det får jeg i gang. På deg, ja. Men jeg håper på deg, for det hadde lyst. Hvem som ikke vet det? Var noen i medbay, eller det er jo... Var ikke like med bordet da? Jo, like var med bordet. Hva er det på venstre? Men spørsmål, hva sier det bordet? Mot medbay. Jeg begynte fra der som var mot verpen. Der begynte jeg. Så jeg var ikke i nærheten. Skal vi vote eller ikke? Jeg tar jo... Vi har jo ingenting å gå på, det kan jo være. Ja, vi har ingen særlig ting. Jeg bare sier... Hold et øye med Simon Liven og Sebbe. Ja, jeg gikk på høyre siden av det bordet da, så... Ja, han kom ifra weapons, bare sånn. Jeg kom ifra... Ingenstid. Glem, var ikke du admin da? Hvordan vet du det? Jeg møtte han. Men hvor får vi, hvis de hadde fått et dobbelt kill, så kaller reaktors, kan de ta et dobbelt kill til. Så bare tenkte det var mer sikkerhetssjekk. Hæ? Men vi kan jo like mye som får runde. Hæ? Ja, nei da, det var bare sikkerhetssjekk for å se hvor man levde. Ok. Siden reaktene, siden det der O2 ble kalt. Ok, ja, er det noe vi stemmer ut tab da? Ja, det er det. Nei. Vi trenger ikke. Nei, dette var bare en sikkerhetssjekk for å se om folk levde. Super, hva ser vi ut? Ja, men det er ikke noen self-reporter for det. Kjør det mindre verdig ut. Nei, jeg føler det er super, ass. Jeg føler han... Prøver å få litt av verdighet nå. Men nå føler jeg keise her på det. Det er akkurat forrige gang du var imposter, så bør du også sånn at du begynte å anklage andre. Det gjør ikke du når du har vært teammate. Hva er det meg? Nei, keise her. Hva har jeg gjort? Jeg har ikke gjort noe. Du er sånn som forrige runde, jeg føler det på deg. Ja, men vi kan jo selv bare skippe, vi har ingenting å gå på. Ja, jeg føler det er super. Ja, veste tilfelle ble killcooleren suttet ned. Jeg føler det er autisme. Uautisme.
Hvor? Ok, det var i Medbay. Døra var lukt, og så åpnet den seg, og så var det lik. Vent, hvor du gikk hen? Hvor jeg gikk hen? Jeg gikk electrical, og så sto jeg i hjørnet der nå, med i gangen, bare for å se om noen ventet ut. Men det var ingen som gjorde det, og så gikk jeg, og så bare kåla O2, og så gikk jeg opp til... På høytida, du gikk opp fra storage? Jeg gikk opp fra lower engine, opp til upper engine, og så til medbay. Og det var et lik. Ok. Hvor folk var? Ok. Jeg var i admin. Hei, jeg var i admin. Ja. Akkurat her er noe med en gang det ble kalt. Ja. Ja, nøyaktig nå. Ok. Og det var en eller annen som var i storage. Super, ja, var det deg jeg møtte i storage? Ja, jeg skulle akkurat si. Jeg var akkurat i admin, ikke rett ned i storage, hvor var jeg sted. Og så så jeg... Var døren låst. Hvor kom du fra da, Super? Jeg var i admin tidligere, så gikk jeg ned. Okay. Ja, han gjorde første O2. Ja, jeg sto og gjorde O2. Ja, jeg gjorde øvre O2. Ok, jeg gjorde den nedre O2, den i admin, så gikk jeg ned i storage, hvor var jeg døren låst, og så jeg svart energi. Ngoni, jeg vet ikke hvordan jeg skal si den navnet. Han var i hvert fall ned. Mm. Er det noen som har sett noen god fra? Ngoni! Hallo? Hei. Hva var det? Åh, egentlig. Var det meg? Ja. Oi, helvete, Sima. Men, det liker jeg var ved Medbay? Ja. Har noen sett noen gang kommet fra... Peter, var du også på øvre O2? Ja. Jeg tror jeg så det der. Du kom fra Negation. Jeg så du var der, og da sprang jeg for å fære til admin. Ja. Og da så jeg... Hei? Ja. Vappen. Jeg tror jeg glemte hvor jeg var, faktisk. Sebbe, hvor du vet? Hva har du gjort? Nå må jeg bare tenke litt, Jimmy, det blir galt. Ok, jeg gikk på admin. Jeg har vært litt i nærheten med admin hele tiden nå. Men hva... Jeg måtte skippe. Så er det voting and that nå hvert øyeblikk. Nei, her, hvorfor voter dere med meg? Hva har jeg gjort? Du er den eneste som ikke... Jeg voter ikke deg, men du er den eneste. Så jeg kjører en selvgod historie på hva du var, hva du gjorde. Jeg følte ikke mye, jeg. Pita? Det er en koffer, Simon. Ja. Ok, så her er greia da. Jeg gikk til høyre siden først, og så går jeg ned, og så ned til Shields. Ditt jeg kan hvit bekrefte. Ok. Han er myt da. Nei, det kan ikke bekrefte. Det er ikke det. Ja, du bekrefter det. Og så, når jeg er ferdig med Shields, så går jeg opp igjen for å sjekke om noen av deg er død. Og så ser jeg Pita komme fra weapons. Og så går jeg opp i weapons, og der ligger Brud død. Ja. Men jeg var ikke i weapons engang. Jeg for til navigation, og så for jeg ned igjen. Ja, men du gikk jo forbi weapons. Nei, jeg var aldri i weapons. Ja, hvor du gikk da? Jeg var i navigation, og så gikk ned igjen. Ja, men du må ha gått forbi en plass. Jeg kom nedenifra, og så gikk jeg opp. Nei, det kom ikke. Nei. Jeg sto jo i shield. Ja, for når jeg kom opp først, så gikk du ned. Og da gikk jeg inn i navigation, og så gikk jeg tilbake, og da kom du opp igjen. Nei, vent, hvem som var i nav helt til starten? Det var Simon og... Åh, Suppe! Det var Suppe! Ja, han jo var Wires. Ja, han jo var Wires. Ja. Og så gikk du ned... Jeg gikk ned til Shields. Og så sto jeg i nav, og så gikk jeg også ned etter det. Ja. Og så går du opp, og da kommer Pita ned fra weapons, og så ligger Super død. Ja. Der er det Pita da. Fra navigation. Jeg var ikke i weapons engang. Hvordan har du kommet til dette hvis ikke? Jeg for nedenifra. Både jeg og Simon har vært nedenifra. Hadde møtt deg på veien. Jeg for før dere da. Nei,
För du hade mött oss på vägen. Ja, men jag mötte ju han Simon Limon när jag kom den ifrån Jakob. Jag mötte inte han mötte ifrån. Jag mötte Simon då. Alltså, ja, varför mötte jag det? Helvete dålig timing. det kan ju inte vara något annat. Men jag har aldrig varit i Weapons. Okej. Okay. Då tänker jag det antingen pipa eller själv för båten. Jag drucker det själv. För The troll. Oh. Men är det det, Petter? Är det det? 110%. Då snackar du sol. Ja, då är jag fucka upp då. Okej. Okay. Fy fan är släkt. Ja, utanför admin. Koppla på. Okej. Jag gör oxygen i admin. Jag har aldrig slitit så mycket värt för. Gjorde du? Ja, jag gjorde det ja. Det var inte likt där när jag gick in. Så då har det nettop skett. Okej. Okay. Jag var i shields upp på väg till övre Otto. Alltså SS är god ni från för sån. Men kan se hur du var. Jag har varit iväg hela tiden, jag har slett så jävligt med den här nu. Ja, jag har bara stått där nu. Jag mötte... Men kanske gick ut av reaktor. Hej, gick inte du ut av reaktor? Hej, gick ut av reaktor med en gång. Först jag mötte... Jo, men jag hade bara kollat, så gick jag upp till Otto, så gick jag till admin Otto först. Hä? Jag gick in när hon gick ut, och så kom Sab in, och han gjorde den här nu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så jag tror inte det var Sab, för han vet vad jag tror var det. Och så gick han... Men... Okay. Och jag har stått där och slitit så jävligt hårt. Men då tänker jag, då må det antingen vara Hej eller Simon, tänker jag. Okay, så jo, för jag var på Kems ja. Och så gick hon... Jag tror inte det är Simon. Hej ut av... Från vänster sida, cafeterian. Ja. Ja. Och så har du gått ner till admin. Ja, för att ta första otton. För det var ingen... För jag sa att alla, vi fyra var... I reactor, och så bara autokolla, och då tänkte jag ta admin först, och så gå upp till toppen. Oh, ja. I tillfället ingen andra gjorde. Ja, du borde checka admin table. Ja, för jag så liksom alla... Och det är ditt akilmör, så hade de löpt de sista, 10 sekunder, snackar vi? Ja, det var inte där när jag gick in. 5 sekunder. Men Kajsa, du var på övre Otto, sant? Nej. Det var ingen som gjorde övre Otto. Nej, men hur var du då, Kajsa? Jag har varit i reactor hela tiden. Nå, no, otalarmen gick. Ja, för jag var fortsatt på tasken. Så jag slät mig så. Ja, men kan Hej bekräfta det då? Det var en svarig i reaktor för bara, men... Jag tänker det må vara Hej när siden Hej var där. Jag var på vei til överort och ikke overkilsen. Ikke valgt på fire. Det är god. What? Ja, jeg tror det är god i hvert fall. Det är dumme det å være overkilsen på fire. Jeg var ikke i nærheten her engang. Var ikke du? Ja, fy fan. Okay. Det är så jävligt typ.
Ok. Er jo light. Goni, kan du bare ikke vote med en gang? Ok, Det kan være du lights, Simon. Det kan være du lights. Jo, du lights. Når jeg kom inn, og så kom du ned. Og så reporter du. Hvorfor skulle jeg gjort lights når like var rett? Vet du faen jeg. En gang igjen. Ja. Det er ikke mitt problem. Ja, det gir deg å prøve det. Goni, hvor du var? Goni, hvor du var? Han var på vei til light, fuck du, ja. Jo, jeg var det. Jeg var siste mann. Ja. Ja, fordi begge gikk. Jeg var siste som gikk. Ok, Sir, kan jeg bare si, du vet på den tasken du gjorde Reactor, du brukte utsett vanlig lang tid på den. Ja, det var fordi at jeg fucka opp ja, igjen. Ja, ikke sant? Jeg vet jo, det tar kort tid å ta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 da. Ikke dum heller. Nei. Jeg tror det er Goni, ok, fordi jeg var den siste som gikk. Tror du er Goni? Ja, fordi jeg var den siste som gikk ned. Du har beskyldt meg, Loki søsset meg hele matchen. Ja. Men det kan fortsatt være Simon. Nei, jeg så kroppen dette nydelig. Ja, jeg så ikke kroppen dette en gang. Jeg kom inn, og så ligger blå der død, og så reporter du. Jeg hefta jeg så at den var dette i hvert fall. Ok. Så... Ja. Enten så er det Simon, eller så er det Goni. Nei, ja, så var jeg et jævlig frekkil av en Goni, men... Nei, jeg skal vote av Kessa. La meg spille å vinne. Nei, oh my god. Jeg er for AIDS, jeg er for AIDS. Vått. Så blir jeg ferdig med det. Bra, vått. Da var det å si! Ja, vi vant. Det er bra. Hva vil vi si vi, hvem du mener da? Ja, jeg mener vi, mitt lag. Du vant! Fan, unnskyld for den runden her. Fy faen hvor elendig det var. Hva skjedde hele til gamet? Jeg trodde alle votet meg, så jeg votet meg selv. Simon, hva skjer med deg? Si. Altså, selv om du var til Simon, så ble du fortsatt tapt, og så hadde det ikke betytt så mye. Takk, Simon. Jeg hadde ikke gjort noe. Jeg hadde drept uansett å ta et våten. Men det killet var jo jævlig bra timer. Ja, det var så jævlig bra timer, så jeg ble litt irritert. Simon! Ja, jeg sa jo hva som skjedde, Simon, og du bare nei. Simon, er du søsset med for å drepe denne jævelen i Weapons? Ja, var ikke du? Jeg var ikke i Weapons. Jeg var aldri der. Nei, ok. Hvem helst ikke er i lobbyen her? Jeg er i lobbyen nå. Åh, ja, faen. Nei, det er siste runde. Åh, det var gøy game. Ja, det siste kill mitt var jo helt feit. Du konstant drepte rett utenfor sånne her synet til crewmates.